Nej, alle gikk med kniv. Jeg var utstøtt blant fint folk. Jeg var oppgitt av mor. Og mangelen på kjærlighet var stor. Men så en dag kom Jesus. Han sa, min kjære venn, kom, ta min hånd, la meg lede deg frem. Jeg bryr meg ikke om at du full av sprøytestikk. Nei, bare gi meg hjertet ditt. Nå er det rart at jeg er glad. Nej, jeg går med fast.